tenker det vi skal gjøre i dag er jo også learning with the land. Ja. Vi skal lære av landet, av bakken og vindretningen og trærne og lukten og regnet og det som måtte komme. Mm. Og ja, hvordan skal man forklare hva det er? Det er jo ikke sikkert vi vet. Og så prøver vi da, virkelig prøver å lære av urbefolkningenes forståelse av nettopp dette å lære. Mm. For jeg tenker det er jo det som er noe av hensikten, da. At vi gjenopplever, gjenoppdager noe som vi hadde før, men som vi har mistet. Vi lever i en sånn klokkeverden, så vi har glemt hvor vi kommer fra og hvor vi hører til. Og så tenker vi at da kan vi lære litt av de som har det mer i seg, i sin levemåte og kultur og væremåte. Som barn så ble vi jo godt kjent med det samiske gjennom en film som noen av de eldre seerne kanskje husker, som heter Ante, som påvirket oss unge svært på 70-tallet. Og alt av konflikten skapte en enorm bevisstgjøring i forhold til det samiske i storsamfunnet. Samtidig så ble vi også bevisst den urett som har vært gjort overfor samene gjennom århundrer og generasjoner. Jeg brakte dette med meg og hadde reist rundt på Finnmarksvidda og når jeg var rundt 19-20 år og forsøkte å få mer kontakt med det samiske, men det var vanskelig, også fordi jeg tror mange samer var skeptiske til nordmenns interesse i dere, veldig forståelig nok gjennom både koloniseringen av landet og kulturen, fornorskingen, som skapt så mye forferdelig omfor det samiske folk. Og så skepsisen gjorde sitt til at jeg ikke fikk noen spesiell tilgang til den kulturen. Men i nyere tid, siste kanskje 5-6 år vil jeg si, så har noe skjedd. Kanskje har det noe med situasjonen vi er oppe i, med alvoret rundt klimaendringer, naturtap, økokrise, at vi er blitt i mye større grad på leting etter veier fremover som kan være naturvennlige, bærekraftige løsninger. Og da er det sånn at flere urfolk rundt omkring i verden kommer frem og sier nå skjer det ting, så skjer så alvorlige ting med kloden og naturen, livet, at vi må frem med vårt budskap og hvordan vi kan leve mer i samsvar med livskreftene i naturen. Hjertelig velkommen til bords. Det er en stor ære for oss å få lov til å være her og gi dere litt innblikk og kjennskap både i kultur, mat, lavvooppsett og naturtro. Den retten vi skal spise i dag, det er fra reinsdyret. Ingenting på et reinsdyr går til spille noen gang. Alt på et reinsdyr går an til å bruke. Ingenting går til spille. Til og med reinsdyrhornene bruker man til noe. Det vi har her da, det er reinsdyrstunge. Et veldig godt og mørt kjøtt. Og så har vi kokkjøtt, som også er veldig rikt på smak. Kokt opp, altså is. Altså, det er jo der vi har buljongen ifra. Reinsdyrkjøtt. Riktig. Nå føler jeg at jeg beveger meg litt inn på et område som de her to kan litt bedre enn hva jeg kan da. Da brukte de magesekken til å koke det her som de spiste. Så da ser man hvor mye ut av rein som blir kastet. Det er ikke mye. Nei.